Jeg heter Erik og 21 år gammel. Jeg har en funksjonsnedsettelse som heter cerebral parese. I tillegg fikk jeg navlestrengen rundt halsen ved fødselen, noe som gjorde at jeg ikke fikk nok surstoff til hjernen. Derfor mistet jeg taleevnen og bruker en talestyrt maskin når jeg snakker. Dette gjør at mange misforstår hvem jeg er, og at de prater til meg på en annerledes måte. Selv om jeg sitter i rullestol, er jeg akkurat som alle andre. Jeg har egne tanker, følelser, meninger og lever livet akkurat som alle andre, bare at jeg trenger litt ekstra hjelp. Jeg leste nylig en sak om en ung jente som ikke fikk være med på klassebildet som klassen hennes skulle ta utendørs, fordi hun ikke kom frem med stolen sin. Jeg har lest flere sånne saker, og det gjør meg sint og opprørt. I slike tilfeller gjelder det å tenke lenger enn føttene sine, og finne løsninger fremfor problemer. Klassebildet kunne blitt tatt et sted der alle kommer frem. Jeg håper alle kan tenke seg om to ganger, og være inkluderende når det kommer til slike tilfeller. Vi er alle mennesker og like mye verdt. Gjerne trykk liker og abonner slik at jeg når ut til flest mulig.